klimasaken viktig for deg når du skal velge hvilket parti du skal stemme på? Litt, egentlig. Hvorfor det? Fordi jeg bryr meg egentlig om klima og fremtiden. Så det betyr litt annet, men ikke, så det ikke hovedsaken, liksom. Jeg føler ikke at klimaendringen er så viktig, egentlig, nei. Hvorfor ikke? Fordi at vi lever nå, vi kommer ikke til å leve om mange hundre år. Så nå så er det jo viktig å fokusere på klima i og med at det går under. Nei, jeg tenker liksom vi lever nå, jeg lever nå i hvert fall, da er det ikke så viktig for meg. Da er det liksom hvis jeg har det bra nå og kan kjøre rundt, og selv om jeg skader miljøet, så er ikke det noe problem for meg i ettertid. Det er på en måte, jeg vet at klima kommer til å forandre seg, men det er ikke bare på grunn av oss, det er noe som er, som er bestemt i naturen. Men likevel så tror jeg det er viktig å prøve å bremse situasjonen da.